Jeg vet ikke hvor mange ganger du har dukket opp, si 15 minutter før et vanlig møte starter, og du oppdager at ikke bare er det fullt i møtesalen, men det er fullt overalt hvor det er mulig å stue et menneske inn, der er det noen. De sitter tett i tett i tett, det er ikke et eneste sete ledig, og til og med i kaféen, søndagsskolerom, i peisestua, i you name it, alle rom, er okkupert av mennesker i gangen, og det fylles ut på trappa. Jeg vet ikke om du har opplevd det en gang, men det får vi oppleve her på Vigeland i Lindesnes kommune. Det er helt sprøtt å se at en time før møtet er det allerede begynt å fylles godt opp, og kommer du med partner, si dere trenger to stoler, ja da skal du lete ganske lenge. For kanskje du finner en her, kanskje du finner en der. I februar så startet bedehuset en møtehelg med Arthur Robertsen og team. Og de fylte lokalene, så dette ble en suksess. De gjentok en måned etterpå. Lokalene var kanskje fullere enn forrige gang. Og sånn har det bare vært da. Og folk kommer langveis fra til en grad at bedehuset kjente at nå har ikke vi kapasitet til å huse alle, så det ble flyttet over til Betania Vigeland, og der forrige møtehelg klarte vi å stue inn 700 pluss, tett i tett i tett. X antall mennesker snudde i døra, for det var bare ikke rom for flere. Så nå ser vi ikke noen annen mulighet enn at vi er nødt til å leie Lindesneshallen, den lokale idrettshallen. Den rommer ca. 1400. Den har vi tenkt å fylle til helgen 19.–21. mai. Håper jeg husker det datoen rett nå. Det har vært fantastiske møter med et kjempe gudsnærvær, hvor vi bare har kjent hvordan Helligånden har gått i benkeradene. Ufrelste har blitt møtt. Familier har blitt endret. Vi har sett syke bli helbredet. Vi har fått være med og danne bønneringer rundt bønnebarn. Det er vilt når du ser en sal så tettpakket med mennesker. Du ser barn ned til 2-3-årsalderen. Og mennesker helt opp til, altså, nå nærmer vi oss 100. Og sammen så er det bare... Det er en enhet der, i navnet Jesus, som bare er helt, helt unik. Lite visste jeg at når vekkelsen skulle komme til Norge, så ville den komme i en gammel forkledning, i form av de gode, gamle bedehussangene, som kanskje for mange var gjemt og for noen glemt. Og se bare hvordan Jesus forener alle under disse enkle, klare tekstene, som ikke har noe hokus-pokus ved seg. Det er 4 akkorder på repeat. Og Guds nærvær er bare så, så mektig. Er det en ting folk tar med seg når de går fra disse møtene, så er det åndsnærværet. Det er ikke sammenlignbart med noe annet. Og når du hører 6-åringer glede seg til neste møtehelg, på lik linje som vi voksne og de enda mer voksne, besteforeldre, det er ulikt alt jeg har vært borti. Det er noe helt vanvittig som beveger seg gjennom disse møtene, hvor vi ser mennesker komme langveis fra for å bli berørt av det. Mennesker kommer fra Karmøy i vest til, jeg tror det er Lillehammer, eller ja, borti der i øst. De kommer fra Tromsø. Og over hele fjøla her på Sørlandet. Vi ser bare hvordan lokalene blir mer og mer studd for hvert møte som går. Og på scenen i sentrum av dette står Arthur ydmyk og takknemlig for å få lov til å bli brukt av Gud. Og han har en klar tale som treffer. Og musikken som forener på et vis. Jeg har aldri vært med på noe sånt, men det er vanskelig å sette ord på det. Så hvis du er i området, ikke førstkommende helg, men helgen 19.–21. mai,
Jeg kan ikke annet si enn ta turen. Du kommer ikke til å angre. Det er møter hver kveld, fredag, lørdag og søndag klokka 7, bønnemøte klokka 6. Det har vært helt Texas. Rett og slett helt Texas. Jeg kan ikke si det på en annen måte. Så ta turen hvis du er i området. Er du ikke i området, ta turen. Dette vil du ikke gå glipp av.